kundene hjelper oss i å bli bedre. De hjelper oss og gir oss drahjelp og utvikler oss i riktig retning. Slik at vår virksomhet, som skal bistå kundene og hjelpe kundene i deres hverdag, enten det er strøminfrastruktur eller breibåndsprodukter, så gjennom de kravene de stiller, så må vi utvikle oss og levere i samsvar med kundens krav. Men sånn er det også med eier, at eier stiller krav til oss, og at vi må utvikle oss langs den retningen som disse dytter oss. Vi kan ikke la være å utvikle oss. Da vil vi ikke være til særlig hjelp, hverken for kunder eller til vår eier. Når kommunen overtok dette med strømforsyning i Odda for 100 år tilbake, så var jo det for å hjelpe til slik at alle fikk dette tilbudet, ikke bare eliten. Og denne hjelpen er like aktuelt i dag, enten det gjelder strømforsyning til allmennheten eller industribedrifter, eller å hjelpe folk til å få et tjenestetilbud innenfor det som er nå den, skal vi si, fremtidsrettet kommunikasjonsveien innenfor FIBE, så hjelper kommunen gjennom sine strategiske vurderinger å spille på Odda Energi, hjelpe til med å legge til rette for at vi sammen med andre frittstående utbyggere sørger for og hjelper til at alle får også dette tilbudet.